Apro Electronics er en bedrift som leverer elektronikk over store deler av verden til profesjonelle kunder. Moicons digitale tvilling har jo endret hverdagen i forhold til planlegging både på layout og produksjon betraktelig. Vi har tre sites, tre bygg, og til sammen godt over 20 000 kvadrat. Og det blir jo en voldsom digital masse da, som vi har i den digitale tvillingen. Tidligere, når vi måtte gjøre endringer i produksjonen og flytte produksjonen samtidig som produksjonen skal være opp og gå, det var veldig tidkrevende. Før Moicon så ville dette ha vært nesten helt umulig. Vi ville ikke ha det verktøyet som vi har nå i dag. Så det som vi brukte kanskje måneder på tidligere, det får vi gjort unna i løpet av et par uker. Det er jo en helt annen verden. Nå kan jeg bare ta med meg lasermåleren, så kan jeg plassere loddommen der som det står i layouten, og så passer alt inn. Og så kan du få opp en prosessanalyse som gir deg mulighet til å se flaskehalsene der og da, før produktet er kjørt. Og du kan begynne å balansere prosessene. Så når du da endelig fysisk er i gang med en ny prosess eller en ny produksjonslinje, så er du i mål. Mange fabrikker, sånn som Hapro Electronics, har en veldig god digitaliseringsstrategi. Men det som ofte er utfordringen, er at de må navigere i et ganske komplekst landskap av software. For det vi vet er at strategien skal ut og bli digital og rask verdiskapende. Når du beveger deg i en tredimensional layout, så begynner folk å tenke fremover. De ser problemene tidligere i fasen. Tidligere så har vi kanskje flyttet da store deler av produksjonen, og så finner du ut at ja, men dette fungerte jo ikke så bra. Men her så kan vi sitte og så kan vi se hva skjer når vi gjør dette her. Og det er veldig tidsbesparende. Moicon forstår at hver fabrikk, hvert team og hver prosess er unik, men at behovet for å planlegge, simulere og optimalisere layouter, pluss å visualisere viktige KPI-er som OEE og OPE, er universelt. For oss så er det jo viktig å få visualisert alle prosessene ifra råvarene kommer inn og til ferdigvare. Data visualisert fra produksjonen tidlig og ofte gir god beslutningsstøtte. Et felles behov for alle fabrikker, sånn at alle kan forstå den informasjonen som er viktig for dem. Det å få inn AGV-er inn i den digitale tvillingen er viktig for oss. En AGV trenger jo sin plass for å kunne operere og for å kunne være mest effektiv. Og når man har det da liggende i bånd på en tom layout som kan fortelle oss i et layoutmøte at ja, men her kan du ikke plassere disse linjene. Hvis du gjør det, så kreves det at AGV må gjøre en omvei, som igjen stjeler mye tid da. Time to value er viktig, og det er derfor vi har gjort Moicon så enkelt å bruke. Jeg har jo ikke noen kompetanse innenfor tredimensjonal. Altså, jeg gamer på fritida, det må jeg si. 56 år gammel, spiller PUBG, så det griner etter. Noe interesse har det jo vært der fra før. Men å få en sånn som meg da, til å bli engasjert og kunne se at dette her er gøy å jobbe med, og dette får jeg til. Det er kjempeinspirerende.